Hei, jeg heter Jan Erik og historielærer. Nå skal vi se spesielt på Romerrikets ekspansjon. Og da er dette kompetansemålet sammenlignet hvordan demokratiet i antikken og demokratiet i vår tid har gitt mennesker ulike muligheter til demokratisk deltakelse. Dette er et situasjonsbilde av Middelhavet i det romerne begynner å ekspandere. Dere ser også noen punkter her bortover. Det er da noen viktige hendelser gjennom romernes ekspansjon og fall for så vidt også. Men utgangspunktet er da Roma. Og rundt 200 så har da Roma fått kontroll over dagens Italia. Og neste store ekspansjon, det er da å bekjempe punerne gjennom disse punerkrigene. Senere så får du kontroll over det som i dag kalles Balkan, altså i hvert fall deler av Balkan, og inn i disse, kan vi kalle det, greske kulturområdet. Før Kristus så er det Julius Cæsar som da underlegger seg gallerne. Det skal vi komme mer tilbake til. Rundt 30 før Kristus så er det da Egypt som blir under Roma. Og tidligere har også det som i dag er Tyrkia, eller iallfall deler av Tyrkia, ble en del av Romerriket. Og det som da blir begynnelsen på slutten, er jo for så vidt da de østlige delene. Og en endring da når Konstantin den store etablerer hovedstaden der, og ikke i Roma. Dere ser også ulike germanske stammer, slaviske stammer, keltiske stammer i nord. Det er jo de som på en måte da blir underlagt Romerriket. Men det er også langs Nord-Afrika og i det som da vi regner seg da som Midtøsten. Den romerske hær er forutsetning for den romerske ekspansjonen. Og fra ca. 200 og fram til Kristus så utvides da territoriene og det Roma har kontroll over. En viktig konkurrent er da det som romerne kalte punere, som tar utgangspunktet da i denne handelsbyen Kartago, som var et sjøhandelsimperium som kontrollerte handelen i Middelhavet. Men når de da til slutt beseirer de, så styrker da romerne seg i vestlige deler av Middelhavet og regionen der. Hvorfor og er jeg knytta til etter hvert, da, altså at det blir så store, er da den romerske hær og etablering av yrkessoldater. Rundt 100 før Kristus så er det da denne feltherren Gaius Marius som etablerer en profesjonell hær. Tidligere så var som sagt bøndene som måtte bli utkommandert av senatet, men nå er det personer, gjerne folk som ikke har eiendom og fattige mennesker, som nå kan verve seg til å bli yrkessoldater på heltid. Og da verver man seg fra mellom 20 og 25 år, og på en måte sikra pensjonen. For det var jo ekspansjonen og de rikdommene som romerne tok, som tilfalt også da disse yrkessoldatene. Og for disse yrkessoldatene så ble da på en måte generalene eller hærførerne veldig sentrale. Og de fikk mye makt. Så at ekspansjonen i seg selv truer republikken. Fordi sånn som Julius Cæsar,
Han var da en hærfører og hadde si, lojalitet blant sine soldater. Og det var for så vidt også soldatene var avhengig av han for å få utbytte. Så denne utviklingen gjør jo på en måte, altså, øker jo ekspansjonen og mulighetene for det, for det, Cæsar var bare en av flere hærførere. Men som det står her, altså en annen konsekvens er at utviklingen underminerte lojaliteten til Roma, og enkelte feltherrer og aristokrater truet med å tvinge republikken i egne krav. Her følger en animasjon hvor dere ser veksten i Romerriket. Så vil jo punktene på hver side på en måte ha betydning for denne ekspansjonen, sånn i hovedsak da. Nå skal vi dvele litt ved overgangen mellom republikk og keiserdømme i Romerriket. Og det er da det siste århundret da, før Kristus, som er da, da det skjer mye for så vidt. Og den personen til venstre er da Julius Cæsar, som er en hærfører, men også en politiker. Først så er det sånn at Cæsar sitter og deler makten med en som heter Pompeius og Gracchus. Men Cæsar driver da et felttog i Gallia, altså i dagens Frankrike, og beseirer de og legger på en måte da Gallia under Roma. Der, han får også fiender av denne grunn. Og senatet frykter jo for så vidt at Cæsar skal ta makten i Roma. Og det gjør at du får begreper som over Rubicon, som er en elv som ikke finnes lenger, eller begrepet ternene kastet. Og det handler om at en hærfører, når han da skulle rykke inn i Italia, altså over Rubicon, altså inn i det italienske området, skulle han løse opp hæren, slik at han ikke utgjorde noe trussel. Men han velger da å gå til kamp og nærme seg da med sin hær, Roma. Som hærfører hadde Cæsar stor støtte blant egne soldater. Og senatet hadde jo en tendens til å berike seg på ekspansjonen, ikke la da befolkningen for øvrig få tilgang til dette da. Så korrupsjon og at krigsutbytte ble liksom fordelt, det gjorde at Cæsar søkte makt. Og i en periode nå så blir det da borgerkrigstilstander mellom Cæsar-tilhengere og senatets tilhengere. Og i første omgang så vinner da Cæsars styrker over da senatets styrker, som er ledet av Pompeius, og sitter da med makten i Roma. Det bildet dere ser her nå er jo da et sånt berømt bilde hvor ulike senatsmedlemmer sammen tar liv av Cæsar, og det er jo det som er mest kjent da. Så om vi ser litt på bakgrunnen her da. Cæsar, som da har slått senatets styrker, han lar seg utrope til diktator på livstid. Og det er, altså, det er noe romerne ikke liker, og det er også på en måte, da er du mer eller mindre en konge. Og da starter en, kan si, en sånn
konspirasjon. De skjønner at de må handle raskt. Hvis ikke så sikre kan si Cæsar makta for livstid da. Og de lurer han inn da i en bygning og klarer da å sammen ta liv av Cæsar. Dette betyr ikke at dette er over, bare så det er sagt. Fordi dette utløser da denne borgerkrigen som varer i over 20 år, hvor da de som støtter Cæsars adoptivsønn, Octavian heter han, han leder da på en måte Cæsars hær, som da kriger mot senatets hær. Og ut av det så er det da Octavian som til slutt i 31 vinner borgerkrigen. Og han tar da navnet Cæsar Augustus, og så han er da på en etterkommer av Cæsar, og Cæsar er jo da utledes jo til keiser. Så i realiteten så er det nå keiserdømmet innføres. Ok. Så dette er på en måte linja, Julius Cæsar, Augustus, Tiberius, Caligula. Så keiserdømmet innføres, og da kan man si det sånn at han tar navnet keiser Augustus. Men han gjør noe klokt, fordi at de rike familiene har på en måte stor støtte i senatet. Så at han kan ikke kaste senatet vekk. Så han lar senatet bestå. Men han gjør seg selv til folketribun, altså en som taler på vegne av folket. Og han kaller seg altså princeps senatus, det vil si at det er han som taler først i senatet, og i realiteten så er det sånn at til slutt så er det han som bestemmer over senatsmedlemmene. Og han tar da opp tronen etter, kan si, Cæsar. Og du ser på det bildet til høyre her nå, så er det da Cæsar, Augustus, Tiberius og Caligula, som på en måte representerer de første 100 årene av keiserdømmet. Og han erklærer, altså Augustus erklærer da det som heter Pax Romana. Nå har det vært lengre perioder med borgerkrig og maktkamp, sist da mellom Cæsar-tilhengere og senatets tilhengere. Så klarer han på sett og vis å forene de kreftene da. Og det er akkurat i denne perioden at Romerriket ekspanderer enda mer og blir et stabilt. Dette er gullalderen til Romerriket. Så i det som heter Romerfreden, eller Pax Romana, det er da nærmere 200 år med få konflikter innad, altså omkring da systemet, og en stor videre ekspansjon utad. Nå skal vi se en video. Roma ble etter legenden grunnlagt i 753 før Kristus av tvillingene Romulus og Remus, men byen er trolig enda eldre. Romas første bymur, Serviusmuren, er oppkalt etter kong Servius Tullius, som regjerte på 500-tallet, men ble egentlig bygget etter den galliske invasjonen i 386 før Kristus. Muren omfattet de syv høydene rundt byen. Den hadde noen steder både jordvoll på baksiden og vollgrav foran, og ble bygd i regi av greske spesialister. Roma vokste raskt utover bymuren, og var verdens første millionby ca. 200 år etter Kristus, under Trajan, da Romerriket var på sitt største. Den romerske republikken ble etablert i 510 før Kristus. Den deles gjerne inn i tre perioder. Tidlig republikk, Mellomrepublikken
og senrepublikken fra 133 til slaget ved Actium i 31 før Kristus. Første periode var preget av klassekamper mellom plebeiere og patrisiere. Andre periode var preget av store erobringer og gjorde Romerriket til det mektigste ved Middelhavet. Tredje periode var preget av indre uro og borgerkriger, og endte med Oktavians endelige maktovertakelse i 31 før Kristus. Julius Cæsar la grunnlaget for prinsipatet og det romerske keiserriket. Oktavian, Cæsars adoptivsønn og grandnevø, slo Antonius i slaget ved Actium og ble dermed enehersker og den første keiser, Augustus, og tiden med republikken er over. Augustus regnes også som grunnleggeren av Pax Romana, den romerske fred, en 200 års periode med stabile forhold innad og fred i provinsen. I tidlig keisertid var romerne stolte over at de ikke trengte noen ny bymur, på grunn av Pax Romana og Romerrikets store militære makt og utstrekning. Attila og hunnernes herjinger øst i Europa satte i gang store folkevandringer på kontinentet, og i det tredje århundret strømmet germanske stammer inn over imperiets grenser i nord. I året 270 invaderte jotungerne og vandalene det nordre Italia. En ny bymur ble nå bygget i all hast på bare 5 år under keiser Aurelian. Denne muren fungerte som byvern helt frem til 1870. Roma ble likevel invadert i år 410, for første gang på 1000 år. Den 4. september 476 ble den siste vestromerske keiseren avsatt av den germanske lederen Odovakar. Det 1200 år gamle riket var nå borte. Ok, nå må vi løse noen oppgaver. Nå har dere et visst innblikk i Romerrikets ekspansjon. Dere kan også få lov til å gå tilbake og se. Det jeg ønsker nå er at dere lager en tidslinje og forsøker å forklare hvorfor Romerriket gikk fra å være en republikk til å bli et keiserdømme.